vi filmer. Velkommen til American College of Norway. Jeg skal ta med på omvisning akkurat nå, så gi meg 2 sekunder, og så begynner vi. Ok, folkens. Men før vi begynner, så må vi ha noe musikk for å få litt bedre stemning her. Perfekt, ok. Vi kommer bare til å hoppe rett inn til godsakene, så her begynner vi. Til høyre så ser du studentsalongen, hvor du har en sofa du kan slappe av på, du har noen bord hvor du kan delta i gruppearbeid, og du har også noen PC bak der som du er fri til å bruke sånn som du måtte ønske. Til venstre for studentsalongen så finner vi Siv. Siv er kontor- og regnskapsmedarbeider hos ACN. Hun hjelper oss studenter med alle mulige praktiske problemer og andre problemer vi måtte ha. Hun er alltid vennlig og ekstremt behjelpelig. Videre inn i bygget så finner vi biblioteket. Her har du stort sortiment av forskjellige bøker som du kan låne når du vil. Du kan bruke dem for personlig underholdning, eller så kan du også bruke dem til fagene dine. Det er helt opp til deg. Rett etter biblioteket så finner vi kontoret til Krista. Krista er den daglige lederen, og hun gjør alt hun kan for at vår tid hos ACN er så suksessfull som overhovedet mulig. Men la oss ta en titt på andre etasjen. I det første kontoret til venstre så finner vi Becky. Becky er den internasjonale studentveilederen hos ACN. Hun hjelper oss studenter med å registrere til fag, men viktigst av alt så hjelper hun oss i prosessen med å søke på universiteter i USA. Ok, videre inn i gangen så finner vi hovedklasserommet. Dette er klasserommet hvor de fleste timer tar sted. Og her kan du da se flere av mine medstudenter som sitter og følger nøye med i markedsføringsteamen til Jason. Ved siden av hovedklasserommet så finnes det da enda et klasserom. Og her finner vi Mari som jobber aktivt sammen med elevene. Mari er prosjektplanlegger og studentaktivitør hos ACN. Hun jobber veldig hardt for å skape et aktivt og underholdende studentliv. Og hun klarer alltid å komme opp med nye og spennende events for oss på skolen. Hvis du leter etter en skole med et fantastisk miljø og et sted hvor du alltid blir møtt med et varmt smil og en god morgenhilsen, så er American College of Norway stedet for deg. Men, damer og herrer, vi har kommet til vei sende for denne gang. Men husk å ta en titt på omvisningen av aktivitetssenteret Stalen. Så ses vi der.